Hallo alle sammen, og hjertelig velkommen til mitt navn. Mitt navn er Fredrik L. Nordvind, og det er utrolig hyggelig å ha deg her på min kanal. Og hjertelig velkommen til det spillet hvor jeg river, hvor jeg maler, hvor jeg pusser opp, hvor jeg designer. Og rett og slett mer eller mindre leve et bedre liv i et spill. Og så var jeg jo sin samtale, det er så seriøst, det er jævlig lame, ass, men så er det sant, ass. Så i dag så har jeg tenkt å kjøpe et riktig så spennende hus, da, og puste opp. Det er et veldig spesielt hus, jeg gleder meg utrolig masse til det, så vi tar bare og kjører på. Vi skal da gå på browser, vi skal ta oss og gå nedover. Jeg så meg ut for det her huset her, altså det er en garasje med bunker, altså jeg har litt typ to... Jeg har 2 mil, jeg har solgt 3 hus nå, for det er 3 hus og solgt dem, enkelt og greit. Men det som var så, det som fanget interessen min med det her da, det var det at det på en måte det er bare en garasje med en bunker, og det synes jeg faktisk er veldig, veldig spennende. Så derfor tenker jeg, hvorfor kan vi ikke ta og gjøre om bunkeren til på en måte et hus, et hjem, eller om vi gjør om det til på en måte, drømmeplassen for gamere, for eksempel. Vi tar bare og går inn i huset, ser på hvordan det er. Starten er egentlig helt grei. Kaster bare det her med en gang. Det er litt dritt og kødd og sånn her. Her er vi sykkel. Ok, nice. Og ellers så har vi egentlig... Ok, litt oppholdsrom, litt bad. Det er veldig, veldig greit. Har vi en... Og her har vi ned til bunkeren, da. Ok, og så har vi på en måte en sånn, hva skal jeg si? En liten plass her, da, hvor alle sammen er og... Koser seg, glugger jeg litt, sånn. Nydelig, det er sånn jeg liker. Så her er guttene allerede vært, ikke sant? Her har du, ja, her er peanutsmør og kjøleskap. Og det er jo ikke måte på, her er jo folk koset seg utrolig godt. Jeg skal ta veldig kjapt her nå, ta og rydde opp alt sammen. Og bare, hva skal jeg si, fjerne det. Og så skal jeg rydde opp, og så skal jeg bare komme i gang med alt sammen. Jeg tror ikke akkurat det her dere synes er veldig spennende med dere spillet her. At jeg går rundt opp og vasker og rydder og kline alt sammen. Og så har vi en liten dør her ned til da bunkeren, vil jeg si. Her har vi en god del ting. Hva er det her for noe? Ingenting, eller? Oi, det her er ingenting. Nei, her kan ikke jeg gå. Her i alle fall har vi muligheten til å gå inn. Sånn. Shit, kødd, tull. Her da, her har du alt dritet. Å fy flate, for de har søl her. Altså det er jo masse her liksom, men det er jo bare søl og tull over ræl. For da river veggen her. Og så lager vi bare liksom, vi lager drømmehuller liksom. Vi lager liksom man-caven for alle gamere, for alle som elsker gaming. Det er sånn at det blir så fett, det er sånn at det blir så rått. Det som jeg merker nå, at med den moppen her, så går det seriøst unna i fyr og flamme, altså. Det tar jo, det går jo unna i rekordfart, altså. Jeg trenger å sitte og gjøre noe, for at jeg oppgår den moppen her så kraftig, at alt bare suser veks. Men da tenker jeg, hva er det vi kan ta og bruke her? Hva kan vi ta og ha? Vi har bildekk, vi har noen ting som både er sånn guttetingene, ikke sant? Selvstørskapet, sofaen, det her, teppet, alt det der skiten her. Jeg vil ikke ha dere... driten heller. Den kan vi ha, vi kan ha det her. Jerry can, det er fint å ha. Og så har vi en TV, det er greit å ha det også. Her, fjerne den. Vi kan få se ut egentlig dassen, må vi da fjerne og sette inn noe nytt. Selve det her, for det er ikke vits å ha. Det er greit å bare, måtte jeg ha det her, skulle du si. Ellers, se om det bryter der. Der, ja. Ok, det er sånn det ser ut, ja. Ok, det er greit. Vi skal i alle fall, hva vi skal, vi tar lukken her. Og så tar vi og går på gulv. Gulvflisa. Jeg vet ikke helt om jeg har lyst på akkurat det. Jeg tenker jeg kjører på med det som jeg alltid på en måte bruker. Det som er liksom all time my favorite å bruke på når jeg kommer til garasje. Og det er faktisk den her. Jeg elsker den her når jeg kommer til garasje og bruker det der tilen her. Har det overalt. Selv dørene, dem er ikke jeg så veldig keen på å ha. Og så må vi over til veggene. Men jeg skal også være ærlig innrømme, jeg synes det var egentlig ganske fett at de har plasser ute i en sofa her. Altså på en måte sånn, her har du på en måte en sånn liten TV-krok. Altså det blir jo den ultimate man-caven da, for liksom guttegjengen hvor de kan komme og bare chille den og bare kose. Altså jeg forestiller meg det at folk som gjør det her i Norge da, de har på en måte, de har jo en kjeller da. Gjerne sånn en loft på en kjeller hvor de har på en måte TV og på en måte sin spillbule. Egentlig mer eller mindre. At det der på en måte er gutta henger ut da. Det er gutta henger. Og da er jeg i hvert fall ferdig. Lysene her er litt en ljuspe på. Nei, jeg tror... Nei, glem det. Jeg vil ikke ha mer. Altså, dere vet jo etter å ha sett på min kanal en god stund nå, og i hvert fall på serien her, så vet dere på hva av lampa og lys jeg liker. Og det er bare en ting det går i, altså. Jeg kødder ikke med dere for real, liksom. Det går i dem her hele tiden, uansett. Altså, i utgangspunktet så er ikke det noen poeng her at folk skal søve her. Det er jo ikke på en måte det som er på det store hovedfokuset.
huset og lage på en måte at noen skal bo her. Det skal være mulig, altså tenker jeg på bare på en måte å slå opp en sofa og ta det chill egentlig sånn som det. Det tenker jeg er helt greit. Men utgangspunktet så skal det her på en måte være den ultimate man-caven da. At på en måte her har du guttene som koser seg, gamer, tar det chill. Her er på en måte liksom noen tilfluktsrommet. Det ser litt kråk ut, ass! Det ser litt kråk ut, men altså det er jævlig fett på en måte å også ha et kjøleskap. For da på en måte forsyningene. Sånn, og så et bittelite bord kanskje. Altså jeg snakker bare et bittelite bord. Firkantet bord, salongbord. Kjører på med Blackwood. Sånn. Og så, nei, nå var det ikke meningen å gjøre sånn da. Kjører på bare med å ha det her. Og så kan vi komme til dit også. Over til dekorasjoner. Dekorasjoner, bilder. Jeg skal selvfølgelig ha ingen ringere enn Mustang-programmet min. Er det en ting som jeg ser litt brent for, elsker, crave, så er det denne Mustang-programmet mest. Også chill out in man cave, den er også veldig viktig å ha, for her er jo man caven. This is the shit, folkens. This is the shit. Det begynner å nærme seg noe nå. Dette ser jo faktisk helt fantastisk ut. Må kanskje bare sette dem her hyllene og organisere litt annet sånn som de er, men det kan jeg ta og gjøre en annen gang. Her igjen, inngangspartiet kan være sånn som den er. Samme med her igjen, kan være akkurat sånn som den er. I alle fall for nå. Men det her, det på en måte er på en måte the main room. 3. Der, og så trenger vi lysbryter. Trenger vi lysbryter. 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 Vi tar bare en standard her nå. Sånn. Skjer mye bedre ut allerede. Men jeg må jo faktisk ta og selge de dørene her da. Altså, her kan vi ha dørene, men ellers... Nei, er du gæren? Er du gæren? Altså, det skjer jo... Det skal ikke skje ut som jeg er innestengt til det da. Det skal jo ikke det. Jeg tenker vi må ha noe som er litt lysere. Lyskjeks, for eksempel. Eller en naturlig beige. Vi tar og ser på det. Vi må ha litt finere farger her, altså. Vi må ha det. Ok, så i alle fall i den kroken her nå, nå tenker jeg veldig, veldig høyt. I den kroken her kommer jeg til å ha en sånn TV-krok, sånn Playstation-krok. Og så her kommer jeg til å sette opp to gaming-stasjoner, eller en gigantisk en. Da har vi i alle fall tatt veggene. Jeg synes det så faktisk mindre ut nå med en gang jeg fikk opp det her. Spør du meg i alle fall. Men det er sikkert bare meg. Ok, så da kjører vi på med pult. Jeg tenker hvis jeg kjører på med en sånn en, jeg tenker vi kjører på med hvit, hvit og svart. Vi har en her. Drømmen her nå, det jeg har fått, det er å ha den som er sånn nå. Ha den sånn. Det var drømmen, men det gikk på at det ikke skjer nå. Æsj, det har vært så nice det, å bare kunne ha det. Akkurat sånn som det var. Så da har vi her igjen, den er fin. Her igjen nå, veldig, veldig fin, kan plasse ut noe i hyllene her. Dere nå, egentlig ganske grei. Men jeg tenker jo det at jeg må jo ha noe som er... Skal vi se hvis jeg plasserer her igjen her da, for eksempel. Det må nesten bli en hjørnepult, ass. Det må det, for de her er ikke på samme... De er ikke på samme bølgelengden heller, vet du. Ikke dem, og da blir det jævlig vanskelig. Æsj, ass, det her skal være så... Hvorfor skal det være så vanskelig? Hvorfor skal det her være så vanskelig? Vi kjører på med en vegg-TV. Beklager, men nå måtte jeg bare ta en pause fra dere der driten her, altså dere pulten her ble bare egentlig litt irritert. TV-bord, Anna, kjør på med den, det som jeg alltid kjør på med. Vi må ha TV-bord. Og så må vi også ha sofa. Ok, nice. Herre er guttastemning. Men det var litt for svær, beklager. Den var litt for stor, ass. Den var det. Det var skikkelig guttastemning, men den var litt for stor. Ja, det blir veldig lett den egentlig. Den er ikke så voldsomt lang den her, egentlig. Og det som på en måte er greia, den kan ikke være så veldig lang. Og nå må jeg tilbake til det hysterie med dere pultene, ass. Altså, kan vi bare se bort ifra pultene? De gjør det ved å kjøpe bord i stedet for å kjøpe enkeltbord. Hvit, svart. Designet det på en måte akkurat som jeg ønsker, ikke sant? Vi gjør sånn, da. Og så gjør vi... Ta det der. Og så flytter jeg her igjen. Sånn. Kjører jeg på med enda en bordplate. Nå blir det på en måte et gap der da, det vet jeg. Jeg vet jo på en måte å ha det der gapet der. Oh my god, Jesus Lord, Herre Jesus, fred Gud, Kristus i himmelen. Det går an å være så vanskelig. Vi bare ser bort ifra å ha det ved en her. Fem nå. Nå har jeg det. Vi gjør det. Vi ser bort ifra å ha det ved en her. Men vi har det heller det ved en her i stedet for. Så blir det sånn. Og så blir det sånn.
Nice! Nå snakker vi! Nå snakker vi, det her skal det bli så fett. Yes! Ok, vi finner alltid en løsning på det. Det tar kanskje litt rann i tid, spesielt for meg. Men vi finner alltid en løsning på det. Åh, jeg blir gira. Jeg blir skikkelig gira. Her har vi liksom gutta boys da, ikke sant? Sånn, sitter liksom på hvert sitt hjørne og gamer og koser seg glugg ihjel. Rød. Vi tar en svære med oss. Altså, det er go big eller go home her, altså. Det er ikke noe enten heller. Og så gjør vi sånn som her. Ok, det her blir på sitt annet lattes. Det blir litt lattes. To gode kompiser. Gjenne en. Andre en. Der ja, nå begynner vi å nærme oss her. Headsetet kan være her. Headsetet kan ligge der. Og så selvfølgelig så må vi jo ha noe høytaler da. Vi må jo ha det. Fjes kan vi sette på taket. Det kan vi ikke. Høyter han er stillestående. Ja, ok. Sittestående. Vi må jo ha noe skjøv. Vi må jo ha noe fede bassanlegger her, altså. Dette er jo, det er jo gutt i hula. Deluxe. Der har vi en. Der har vi en. Og så må vi ha på en på hver sin side her også. Altså, herre er gromt. Herre er faktisk sykt nice. Jeg skal helt ærlig med dere å si at herre ble faktisk så sinnssykt mye mer fetere enn jeg trodde. Jeg hadde ikke ventet at det skulle bli så bra, ass. Det hadde ikke jeg. Men vi må jo også, vi er jo ikke helt ferdige der nå. Vi må jo ha penselmikrofon. Hva en penselmikrofon er, det har ikke jeg anelse om. Men altså, det her er jo gaming hula, folkens. Det her er jo liksom The Batcave. Så nå, vi må også, dere skjønner meg, vi må ha planta. Eller vi må ha, dette ligner faktisk, heter det. Eller, vet du, opp. Hengehylle opp, heter det. For det er et rart navn. Det må vi ha på en måte på, hva skal jeg si. Skulle ha det på veggen, ass, men det blir faktisk planta. Dekorasjoner. Planta. I potte. Altså, jeg er jo en person som synes det er nice å ha planta, liksom. Jeg synes det faktisk går ganske sånn hånd i hanske med interiøret. Ikke selvfølgelig hvis det er på en måte for mye, da. Men jeg har jo planta der, og dere ser ikke på video. Det er jo ikke, men jeg har jo det. TV. TV remote. Vi må ha. Vi skal også selvfølgelig ha Playstation-kontroller. Som du kan forstå, så går det litt i hvit og svart her, folkens. Skal jeg ikke legge skru på den? Nei. Det skal jeg ikke. Kan jeg skru på den her? Oi! Og så selvfølgelig så må vi ha Mustang-plakaten min. My beloved Mustang-plakat. Og så må vi også ha Chill Out in Your Man Cave. Of course, of course, of course. Kanskje på like linje, Fredrik. Det har vært nice. Der, vi kan også ha, vi må også sikkert ha en elektrisk gitar. Vi må rocke opp litt randet. Den kan vi ta og henge opp her sånn. Og så tenker jeg vi også tar og kjører på med hengehylle. Men i alle fall, jeg er faktisk stor fornøyd med dere her. Det eneste kanskje jeg savner her er litt mer lys egentlig. Lampa som er stående, som for eksempel gulvlampa. Altså jeg tenker at hvis vi bare kjøper for eksempel en lampe som jeg har her, en som er stående på utover der nå, en som er stående opp med her. Og kanskje egentlig her kan vi sette opp en bitteliten pult også. Så her med en gang jeg på en måte prøver å ikke komme vekk, akkurat det skal jeg si. Men med en gang jeg på en måte prøver å gjøre noe annet her nå. Så blir jeg bare så opphengt i det spillet her også. Jeg vet ikke hva som er, men jeg bare digger å designe og gjøre ting fett da. Sånn, ikke sant? Ha ting her også. Ja, det er faktisk så fantastisk. Sånn, skru på bryter. Og da har vi det egentlig. Let it roll, sier jeg bare. Ok, nei, men uansett, nå snakker jeg mye. Nå har jeg egentlig mer eller mindre gjennomført akkurat jeg ønsker. Jeg har lagd min man cave, my dream man cave. Her har vi to kompiser, kan ha 3-4, spiller Playstation, sette seg her og game, og så skal jeg sette seg opp noen liten brus sånn i kjøleskapet der. Kose seg gløgg, gjerd, og bare
ta livet med ro. Bare det her er på en måte tilfluktsrommet deres, bunkeren deres, kan sitte og game og koble av i hverdagen. Tusen hjertelig takk for at du så på videoen her. Hvis du likte videoen, så ta gjerne og legge en stor tommel opp, så ta gjerne og legge en kommentar i kommentarfeltet, og fortell meg hva du synes, og gjerne ta og abonner på kanalen min hvis du ikke har gjort det før av, så selvfølgelig så snakkes vi. Ok, ha det godt. My check the rap manana, I'ma pay my debt, I promise.